fint vær i dag, så da tenkte jeg å ta meg en tur ut til Ryvarden. Og samme slengen når vi skal til Ryvarden, så tenkte jeg at jeg skulle prøve å gå denne Karnavatnet og Mønstrevåg gå rundt. Det er flere turstier som du kan gå her ute. Så får vi se. Jeg har tatt med meg kjøver og løpostei som vi skal lage når vi kommer fram. Fjell bak meg, og fjell overalt, så det er ikke så galt. Ja, da, Anna. Så fredelig. Videre, og så finner vi oss frem. Da tror jeg at jeg nærmer meg. Eller nærmer meg sjekkpunktet. Det er så synd at det blåser sånn. Sjekkpunktet til telturen er her, tror jeg. Da er jeg snart gått rundt hele vannet. Jeg ser faktisk veien herfra nå. Eller bak meg der, som du ser. Bak dere der. Der kommer jeg ut til veien. Det er ikke lenge til. Bare et lite stykke igjen nå. Nedover der, bort der, og så rett ned der. Og så helt ned der borte. Når du ser. Der kommer vi ut til veien der. Og geiter. Vi går og beiter. Med meg her, du. Sol og steik i hvert fall. Enda ikke.
her. Da vi kom frem til Ryverden, så nå skal jeg bare lage meg noen skjever. Så jeg må løpe hos deg. Så jeg er vann med meg. Hun er veldig klar på mat. Så Ryverden. Det er litt spennende i går, men jeg må jo spørre noen som får se litt. Grusveien. Det er 2 kilometer å gå ut bakken. Nå går vi bare her. Det er ikke noe steinene igjen. Så gåses. Veldig mye.